Velkommen til Gøres Kitchen. Velkommen til GS Kitchen. Første episode, faktisk. Det jo litt flaut at jeg fortsatt ikke kan lage mat etter 8 år med IT. Så jeg har jo da utfordret meg selv til å lære å bli litt bedre på kjøkkenet. Kommer til å invitere spennende folk, gjester. Starte med noen venner som jeg ikke trenger å være redd for å dritte meg ut for. Men dessverre så jo de ganske dårlige til å lage mat også. Det jo ulempen. Jeg heter Nasir. Mange av dere kjenner meg sikkert som Quickstyle. Driver med dans. Javad Mushtaq. Også kjent som den høye mørke mannen som florerer på Gunhilds Instagram. Nestleder IT. Men han single. Ja, jeg single. Skal lage kjøkkendesær etterpå. Ikke. Det veldig gøy. I dag så skal vi ha en iftar-middag. Fordi det ramadan. Vi skal lage thai curry, rød thai curry. Saag paneer, som en sørasiatisk grøt med spinat og panirost. Og jeg har også slengt på en ting til, grillet ørret. Bærekraftige proteiner. Bærekraftige proteiner. Jeg har gjort som Inger Espeli, jeg har juksa litt. Jeg tok løk, hvitløk, ingefær, paprika, 3 forskjellige farger og gulrøtter. Så den vi bare sette på og get going. Så jeg tenker at det som viktig for oss er bare planlegge litt sånn at vi tar det som tar lengst tid først. I verste fall, hvis vi ikke blir ferdig med noe som helst, så har vi dadler da. Jeg kan begynne å choppe dem. Du vet at det autentisk når du har en anti på boksen. anti på en bunch av dette her bukkeløv-greiene. Bunch? Hva betyr bunch? Ja, jeg vet ikke. Sikkert den spiser seg. Hvor mye en bunch spinat? Jeg mener at det liksom de to posene. En halv pound paneer, cubed. Pound? Vi på pounds? Hvor mye pound? Spør Siri. Hvor mye pound? Cirka 500 gram, tror jeg. Jeg kan ikke tro det. Hei, Siri. Jeg snakker aldri med Siri. Hvor mange gram half pound? Det 226,8 gram. Ser du? Det halvparten av det du sa. Ja. Hvordan man måler gram? Hvordan måler man gram? Vet du, hvordan får man den automatiske greia? Jeg får helt lavt blodsukker også. Det. Viktig å kjenne sitt eget kjøkken. Ja. Steg 1 for å bli god på kjøkkenet. Jeg får hit om hvordan kjøkkenet funker. Hint, Gunhild! Altså, småfrekt, vil jeg si. Denne Saag paneer. Paneer. Nei, nå hører det sånn, litt sånn falsk, autentisk ut. Paneer. Paneer. Ja. Saag paneer. Paneer. Fry paneer cubes, det må gjøres separat. Og skal vi frye det? Ja, ja. Frye? Are you kidding me? Nei, du skal jo ha litt sånn skorpe på dem. Men må man frye det? Jeg har ikke spist det frye før. Så spiser vi grå, ikke sant? For ikke? Fordi oppskriften sier det. Ok, her kan vi... Nå koker denne. Kanskje ta den i varmen? Ja. Men la oss lese oppskriften. Nei. Vent da. Skal jeg gjøre noe til norsk, hvis det bedre for deg? Nå kan vi bruke den silen. Gi Nas denne oppgaven. Hva skal jeg gjøre med den silen? Nå skal du drenere det greiene der. Nei. Men nå ikke fortell ham. Dette er en test. Dette okay, er så enkelt at alle kan gjøre det. Greit. Nei. Ok, jeg lege, men jeg har ikke lyst til å jobbe i kveld. Noe som får andregrads brannskader. Barnemat, jo. Så enkelt var det. Problemet er at det var bare litt som kom over. Har du spisepinner? Noe sier meg at vi kommer til å ende opp med dadler og sjekke dessert, ass. Så det jeg skulle gjøre med den spinaten, 2 bunches of spinach, roughly chopped, which you guys did, håper jeg. Stir the spinach in det er ingen som skjønner hva du sier nå. Cream and paneer cubes. Det er ingen som skjønner hva. Hvor varm skulle den være? Ikke så varm som den der. Nei, den var litt... Oi, du må røre, Rød. Nei, for den svir seg. Cirka 5 pulser. Vi kjørte en 30 pulser, men det gikk sikkert helt fint. Har du sånne greier som gjør at alt sammen kommer? Sånn sleik, er det det du sier? Sånn sleik. Sleik? Sleik. Slikkepott. Har du en sleik? Hva jeg har, kjenn ditt kjøkken. Okay. Jeg tror du er overrasket selv når du finner ting. Ja, jeg blir skikkelig overrasket. Yes. Google Translate. En halv kopp tung piskekrem. Nei, det er ikke kuber. Kuber kommer. Hva er forskjellet på ginger og garlic? Nei. Dette er helt nybegynner. Kan du oversette det tilbake til nå? Jeg kan ikke kjøkkenfagspråk, selv om jeg mener. Kjøkkenfagspråk? Hørte du den lyden? Hva er turmeric? Den er gul. Det er spiskummen. Turmeric er gul. Her, det er gukkemeie. Det er det. Ja, turmeric er gukkemeie. Jeg må lære disse folka hva turmeric er. Halv tidspunkt turmeric. Ja, hva er turmeric? Det har jeg her. Det er gukkemeie. Gukkemeie. Og så tar du halv tidspunkt kajan.
Ja, den må jeg ikke ha for mye av, for denne her skikkelig sinnet. Jeg jo litt sånn sart. Jeg norsk, altså det mest heftige krydderet vi hadde på Muggerud var jo salt og pepper. Men ikke gjør det foran gryta da. Nei, det kanskje godt for ikke. Jeg glad ikke jeg skal bli kirurg. Half cup i milliliter. Javad og Siri, de liksom ordentlige pals. Half cup i milliliter. Hva vil du at jeg skal konvertere til milliliter? Half cup. Fant dette på nettet. Iftar, da kan man egentlig spise hva som helst. Veldig mange som legger på seg under ramadan, fordi de spiser usunt når de først spiser. Dette kan jo ikke bli vondt. Er det 3 minutter til? Ja. Er det 1 daddel hver? 1 eller 3 eller 6. Nei, ingen spiser 6 daddler. Da kjenner du ikke meg, ass. Du spiser ikke 6, men da... Nei, jeg gjør ikke det, jeg gjør ikke det. På desserten så har vi noen bananer som har ligget i kjøleskapet noen dager. Dette er helt perfekt brukbare bananer. Tenk seg kastes kan brukes i dessert. Selv om de er brune, så er det jo... Kan man klippe litt på toppen? Ja, klippe litt. Sånn at i løpet av året så gjør man veldig mye, og man tenker veldig lite på det spirituelle seg, da. Og Gud og den connection man har. Så den måneden er egentlig bare for å minne seg selv på det. Bruke tiden på å lese Koran, og ikke spise faste, tenke på fattige, gjøre veldedighet. Og så er det veldig mye ting man gjør, som å frotse, ego, sjalusi, stygt språk, baksnakking. Det er veldig mange ting man gjør som man på en måte... egentlig skal unngå uansett, men det er ting som man ikke tenker over, men denne måneden her på en måte aktiverer litt den der bevisstheten rundt alle disse tingene da. Så i løpet av ramadan så er det på en måte reset, hvis man skal kalle det great reset for muslimer. For kropp og sjel. Men jeg elsker det, men liksom, tenk på det der i det der crazy samfunnet vi lever, der alt går så fort, telefoner og PC-er, og man stresser og kjører på, og man rekker jo ikke å sitte ned og liksom tenke etter. Altså grunnen til at jeg har blitt med nå da. I fjor så gjorde jeg 1 dag bare. Det er 1 måneds detox for body and mind. Å stoppe opp litt og være, og reflektere litt. Men kan vi bryte fast? Ja, la oss gjøre det. Jeg har så lyst på mat. Skal du mate Javad eller siden? Nei, jeg skal mat. Ved høyre hånda. Høyre hånda. Og så sier vi bismillah. Ja, bismillah. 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 Intensjon. Takk. Takk for maten. Jeg har ikke spist siden 9 i går, 8-9. Jeg offrer ikke søvn for å spise, altså. Det jeg har laget her er en kjøkkedessert. En ganske enkel dessert, hvor du kan bare velge frukt, enten det er frossen eller fersk. Bananer, blåbær, her har jeg puttet litt bringebær, litt personfrukt, og så kan man putte litt sånn 86% mer sjokolade på toppen. Så baker du i 225 grader på ovnen i rundt 20-30 minutter, sånn griller litt på slutten. Da får du en helt fantastisk dessert. Sunt, enkelt, godt. Fantastisk kjøkketriks. Han har ikke testet det enda, men det kommer til å funke. Men salt bay. Dette var sjekket dessert, altså. Blir ikke du gift nå? Så vet jeg, faen. Det var veldig spennende. Hadde rett. Se på det der, da. Se på det der. Må ikke se på at jeg gjør dette her. Jeg er helt elendig på canned food. Jeg klarer bare å lage ordentlig gourmet-mat. Jeg klarer ikke sånn canned food, skjønner du mener. Dette canned-greiene er helt ukjent for meg. Har vi isbiter her? Vi har ikke det. Automatic. Hvis det er isbiter. Hvordan skal vi varme dette her, da? I mikroen? Ja, den er ferdig kokt. Ingen kommentar. Den er ferdig kokt.